Fykerøekspressen som skal ta dere med til landskappleiken i Bø i Telemark. Der skal vi danse, kvea og spille om kapp, ute og inne, dag og natt. Hadde den sødmen i seg, altså den, han hører på slottene at det er liksom litt sørgmodige slotter ofte. Det kan være jo blie slotter som slotten Fykerøen. Mm-hmm. En springer, den er jo liksom blid og lett. Her i Bø, vet du, her var det slik at noen helt veldig på Halvor Flatlands myllargud tradisjon. Og så hadde du Lars Fykerøen da, som stod for noe helt kjørstendig, og dem var da uenige. Det som følte jo om hokken som var beste. Og derfor så ble den første kappleiken lovet da. For da skulle den liksom få avgjort med dom da. Hokken som var den beste. Som den gangen kom, det var jo det at Lars Fykerøen ble nummer 1 og Halvor Flatland ble nummer 2. Og striden eller uenigheten i blant folk, den tror jeg avspeilte seg blant disse dommerne opp. Sina Sanda, nå står vi egentlig midt i det gamle Bø sentrum. Ja, det gjør vi. Det var her det gamle sentrumet var i Bø her, ja. På den tida. Og kappleiken var på Grive, og i det granda jeg vokste opp. Ja. Så der har det vært mange ganger. Det var en del næringsliv og med fellespillet før. Så Sandstaden, han var etterspurt på grunn av kiblemøyen sine. Så han var så redd for den flotten at en gang han skulle helle konsert oppe i Seljord, så satt Lars Fykerøen på fremste benken, og da pakket Sandstaden ned at fela i strin og restet hjemme, at han ville ikke at Lars skulle få tak i flotten. Ja, så får jeg spille konserten da, sa Lars, og så tok han og spille. Thank you.
senere en gang, så gjemte han seg attafor veggen en stund, fikk rundt og fikk en tak i slottet likevel. Mange dømmer på det at de lå utafor veggen og i tonne og alt ting, og lydde på hverandre for å få tak i slottet natt innan. Når det nå ble en kappleik, så hadde det også sammenheng med at det var folk som tok initiativet til den, selvfølgelig. Og det var en kar som hette Gregar Nordbø i første rekke. Han var ikke spennmann selv, men han var særdeles musikkkyndig. Han tok initiativet til kappleiken i 88 sammen med en som hette Olav i Statsklær. Det var et stor rinde der som hendte på Grivet for 100 år siden. Det var ikke noe mindre det. Det at felespelet skulle premieres, og de som spelet skulle bli de som utvalgte hva som var best. Skal de hallinger, han var jo så redd for slottene sine, og han vrengde bort slottene, og ikke bare ristet at han hørte at det var unge, så at det var unge spillmenn i salen. Men av og til som han har ristet godt, for det var til gode slotter av det. Altså du og Christiane Lund fra Bø i Telemark fått Haugerud-prisen her på Røros under stemme. Og du, Christiane Lund, som jeg vet er omkring 80 år, du ser ut som en ungdom. Å nei, det er ikke så vel. Har du vært på Røros før? Nei. Første gangen? Første gangen, ja. Og Kjærland? Nei, jeg har ikke vært på. Altså? Nei, her har jeg ikke vært noe landskapleke i hvert fall, så det er vel litt så at man reser så langt. Skal vi få deg til å spille en slott og Christiane Lund, og hva du vil spille av oss? Før spiller jeg en slott etter Leif Sandstrand da, som en søsterslott. Musikk
breid opp seng i med dyna blå. Sadlen med våre more steinar. Og har hosens fåle sille kvile der på. Han er inne i sine sille kjøta humar. Hvis vi går litt lenger tilbake i tida, så var dette faktisk et senter for felespill, ikke bare i Bø, men i Telemark, egentlig. Mm. Og det hadde sammenheng med at både felemakerne og noen av de beste spillmenn i Telemark rundt 1850, og ja, faktisk før der også, de bodde akkurat i dette området her. Så hvis vi ser i den retningen der, så er det cirka en kilometer herifra, så bodde Helland-felemakerne der, og det var jo da Erik Jonsen Helland som var den store da rundt 1850 og 60. Jeg kan tenke seg den diskusjonen oppstår når det kommer en ny fele, at den var god til å høre den dag i dag. Ja. Det var en voldsom god fele, den klinger var ikke god på diskanten og så videre, de snakker om slike ting. Så jeg stod på Helland når de skulle prøve emnene sine til feler, så skulle de kaste kubben i veggen for å høre på klangen. Så disse Helland-felene og Steinkjøndalsfelene ble jo spredt over hele landet. Mm. Det var livlig kontakt mellom Bø og andre spelmannsbygder, både oppover i Hallendal, Valdres og vestover. Thank you.
Jeg har ikke buen der med andagsfølelse. Vi sitter her på Evju bygdetun, midt i blant masse Lars Fykerud gjenstander. Her bak henger konsertbuen hans som han brukte i mange år. Og det var Fykerud slott vi hørte. Ja, det var Nonsnatten, eller Kjempehallingen. Det er en helt egendikta, liksom ny. Det er ikke noe lånt, noen ting i den slotten. Den er helt nydikta Lars. Hva er det som særpreget det, det som kalles Fykerudspel, som har blitt så viktig liksom, i Telemarks slottespillet? Ja, det var ifølge Svein Løndal og gjennom Ola Løndal, som jeg hørte da, så var det slik med Lars, han hadde sånn lang, tung båga, liksom det gikk som bølgebårer. Så han ser jo den store, flotte karen, han hadde makt over det, altså. Mm. Og han hadde en veldig fingerbruk, som han bruker med triller og sånne ting, da. Tror du det kunne henge noe sammen med at mor hans spilte fløyte? At han liksom hadde hørt trillende fløytespill i barndommen? Ja, han mente det selv, at kanskje den største begavelsen fikk han ifra mor si. Far og mor og presten, ja, dem har på bjo i meg. E måtte ute jentun om ludas kvernig. Men når eg har stulla hesten, ja, så ruslar eg min veg. Og så sullar eg med jentun, mens andre ligger og sier. Og sommer ligger på barneseng, og somme steller tid, og somme ligg med jentun, det er ikke mitt av disan. Møllergutten var jo en spillmann som var veldig mye i Bø, og hadde kontakt med feriemiljøet i Bø. Han satt blant annet her, rett nedenfor her vi sitter nå, i et hus her nede. Da han var en liten guttunge oppe et bord, plassert inn på en stor dør, og spillet til dans. En gang Mølleren for gjennom Bø her da, så for han forbi garden Majorbø, som kaptein Rye egde. Og så satt det flere karer inne der som merket at Mølleren var
ut og gikk, og så fikk de ropa på han, og fikk han inn i stova til å spille. Han var ikke riktig på god lag, men de begynte å legge opp daler på bordet, og det endte med det at det kom opp i 20 daler. Og da spilte Møllaren denne slotten, 20 dalen. Faktisk et rik kulturmiljø, ikke bare når det gjaldt hardingfjell musikk, men også på annen måte oppe på Borja. Der bodde da Halvorsen Borgen, eller Borja som de sier i Bø. Han er en av de riktig representative skikkelsene i norsk bondekultur på slutten av 1800-tallet. Mm. Og han var særdeles interessert i fjellmusikk. Mm. Han spiller jo selv. Men spesielt var det sønnen hans som nådde langt, og blant de særlig Gunnulf. Ja. Pykerud var jo veldig mye på Borja, og moren min som tjente på Borja i hele 10 år, ja, fortalte veldig mye om Lars Pykerud. Mor fortalte at han kom inn og så sa han at når du gifter deg, så skal jeg spille så at sørgene skal danse på bringa di. Historie med den fela her. Altså, han kjøpte seg to felene, og den siste, som jeg sa, den som han kaller Fjellrosa, den beholdt noen familien. Ja. Men den er her, han var på Kongsbergmarken. Mm. Han kjente den begynte å bli sjuk, dugelig sjuk, så han måtte til sykehus. Og så var han helt blakk. Og da spurte han da rundt seg om han kunne få lånt 50 kroner som kunne komme til sykehuset igjen. Mm. Men det var ingen som hadde noe særlig lyst til å låne, for de trodde vel de ikke fikk det tilbake noen gang. Mm. Og da skuva han denne fele her bort til vedkommende og sa han, tak denne her, da, sa han. Sina, har du sett denne her før? Nei. På den så står det inngravert. Annen premie, Bø, 8.7.88. Så det er altså ikke Lars Fykerud sin medalje som fikk første premie, men annen premien. Men det må være Helvor Flatland. Sin premie. Ja, det må det være. Han var god spillemann. Jeg vet Torkjell Haugerud snakket ofte om Flatland-karene. Han hadde en bror som heter Hans, som var god spillemann. Ja. Ja, nei, det var moro å se den premien. Du, Knut Kjøk, er du på vei inn på kappleken nå?
Ja, jag ska in och spela på klass A. Ja. Du är kanske yngste man i klass A. Ja, så vitt jag vet på vanlig fele så ska jag vara den yngste. Den garen som vi har bak oss här, det är ju Flatland. Och där bodde Flatlandsspelmän. Och den första de, det var Hans Flatland, eller gamle Hans Flatland som de sa. Och han var en av de främsta spelmän i Telemark, nettopp runt 1850. Han hade tre sönner, bland annat en som hette Hans. Och han blev den bästa av de alla, det är nog säkert det. Han, i ung alder var han väldigt mycket omkring på Västlandet. Och det var han Møllergutten kom med denne följande replik om. Han var jakke god att spela. Gutten och andra spelmän de färdes då mycket här för att de skulle till felemakarna på Helland och senare Steinkjøndalen då som faktiskt ligger en kilometers väg i den riktningen.
men det er jo ikke mye igjen, hverken av garen eller av felemakerne nå der oppe. Det er jo kommet midt i sommerland. Knut Steinkjøndalen i Bø er av de 16. i 80, og trolig den mest kjente av felemakerne i dag. Her ser vi Knut Sjav i arbeid med ei fele. Botten og låk lager han av utvalgt løn. Storleiken og skapet på fela tek Knut etter ei gammel form han er ervt etter far og godfar sin. Med høvel og hoggjønn fær han til den rette utholinge og tjukkleiken. Sea pussar han med fil og sandpapir. Jeg er fra Bø, og jeg heter Ola, men fantes lenge min låde tåla. Jeg skal ikke luge, men sia sant at jeg har blivet en notet fant. Jeg er kvi og dansar og spelar fele, seg som seg høver en ekta tele. Og jeg leikar med jentun og jeg tek en dram, og det er nå vel inga synd eller skam. Nei, det er nå vel inga synd eller skam, sann. Dai dai ya ro dai dai ya ro dai dai ya ro dai
rei-a-rei-a-rei-a-ro. Rei-rei-a-rei-a-rei-a-ro. Rei-a-ro. Rei-a-rei-a-ro. Rei-rei-a-ro. Rei-a-rei-a-ro. Rei-rei-a-ro. Rei-a-rei-a-ro. Ja, Nille Henningsgaard, det var vel egentlig en gammel Ola Elvenpål som tralla nå. Ja, det var det, ja. Og denne trallinga, det har vi vel holdt på med mye i tiden. Ja, hele tida. Takk, det var artig ut det. Ja, det var artig ut det, ja. Han Kristen Feieren skal være min mann. Han Ola Skomakeren skal være din. Sudju dim da do, dilli dum da do. Sudju dim da do, dilli dum da do. Sudju dim da do, dilli dum dei. Da di da du dei. Sutim da do, dilli do. Sudja di u dei, sudja di u dei. Sutim da do, dilli do. Sudja di u dei, sudja di u dei. Sutim da do, dilli do. Sam! Spillmannen i år som kom frem og var temmelig i god stemning og skulle spille akkurat i vann. Og så sier kappleggsleieren Tor Myhre at er du ikke for full til deg i dag? Å ja, spilte både fremlengs og baklengs mange ganger. Så. Og så annonserte han, nå vil Knut Dekko ta av Kristi vann i baka til. Det her er en av de siste felene som Lars hadde. Halvard Bjørgum fikk tak i og kjøpte den nå nylig, og hadde den opp til felemaker Olav Viken på Fagernes. Og han har sett den usedvanlig god for ham.